Men han valgte å gi Odd Jarlen respekt. Har du noe kjennskap til, eller noe spesiell kjennskap til noen av disse spillerne utenom de vi har vært inne på, Magne? Nei, jeg har pratet litt med Mathilda. Ja. Jeg har hatt Ida som dealer, ja, faktisk, og hun er meget habil dealer. Ja, da hun er det, og ikke bare en habil dealer, men også en habil pokerspiller. Absolutt. Og det er jo noe som ofte går hånd i hånd det. Som dealer så sitter man jo og ser veldig mange hender, og da også fra et litt annet perspektiv enn man gjør som spiller. Og det er verdifull kunnskap å ta med seg til pokerbordet det. Noe Ida helt sikkert har dratt nytte av. Absolutt. Det er mange, mange kjente pokerspillere som startet karrieren sin som dealere i poker. Og Dalen Jensen er fryktelig aktiv. Ja, det er voldsomt. Setter press på hvem som helst i posisjon. Denne gangen er det Åge Spett som reiste 7000 og får re-race rimelig kjapt. Kast frem til Marius Stenfeldt. Kan vi få et forbett her, tror jeg? Ja, han pønsker på noe, det er helt sikkert. Det er klart... Situasjonen til Stenfeldt blir jo litt vanskeligere av at han også har Åge Spets imellom der. Absolutt. Så han velger å kaste, men Spets finner ikke kaste og kåle. Sitter og smiler. Floppen kommer 4-3-7. En rutinert spiller som Åge vet jo at Odd Erlend kan ikke ha noe hver eneste gang. Selvfølgelig kan han det, men det er lite sannsynlig. Ja. Sebet fra Odd Erlend. Åge syner. Veldig kjapt. Spar dam på turn. Begge tjekker. Ruter 8 på river. Åge tjekker. Odd Erlend tjekker. Nå må du vise først, sier Åge Spets. S-knekt viser Odd Erlend. Og Åge viser på en liten slow roll fra Åge Spets der. Det kan tyde på at disse to spillerne kjenner hverandre godt. At Odd Erlend tar det med godt humør, ja. Det er jo mange trøndere ved dette bordet, Magne. Og Åge og Odd Erlend er vel to av dem? Absolutt. De har nok sikkert spilt noen potter sammen før, for å si det sånn. Ja, eller Odd Erlend er Odd Erlend trønder, eller? Han er vel med nordlending. Ja, men han bor i Trondheim, hvis jeg ikke tar helt feil. Så han, jeg tror trønderne tar han for trønder. Ja. Ja,